おいおいおいおい。Matpøse, hvor vi drar det. Drittpøse? Matpøse. Matpøse, ja. Den er Coop proteinbar. Den smaker av salt karamell. Ikke mer da. Hvorfor ikke noe mye mer fra et plass til noe mer? Østlending på ski, Kristoffer. Hvordan kan dere gå? Det kan jævlig gå bra. Det tror jeg også. Du, det er jo to. Det var ikke du lettere med pulk, jeg ble lurt. Bra, altså. Bare gi opp pulken. Det går an å ta pulken på ryggen, ja. På ryggen, ja. Kanskje jeg skal feste den på sekken, da. Da har vi pakket pulken. Kjørt grytil i dag for å komme oss til hjernet. Nå skal vi bene så fort og langt vi klarer etter fjells, og så skal vi sette opp en camp, og så skal vi fiske og ta noen ryper, tenker jeg. Det er bra, Ola. Det høres ut som en god plan. Det høres ut som en plan. Hvis vi kommer oss inn her, da var det halvtungt. Det blir spennende å se. Jeg synes jeg ser den svettepadet her. Jeg har ikke trenet skyformen jeg gjør. Legg inn halvinnsats nå, da. Ja, det var liksom hardøkta her, da. Ja. Så legger jeg inn restøkta siste biten her, nå. Ja. Ja. Bare 9 kilometer igjen. Ja, det har gått to, da. Har vi? Står det. Oppvarming, står det her. Stemmer bra. Ja, jeg har gått igjen. Ja, det tenkte jeg med å være rett. Kampen for tilværelsen fortsetter. Her har vi kjemperen. Her da, hvem har vi her? Her har vi kvileren. Kvileren. Kjemperen og kvileren. Får ikke vi på det her i hvert fall. Langt igjen nå. Dagens mann. Dagens mann. Dagens kjemper. Ja. Dagens trukkemaskin. Ja. Skal betalt som brøyter i dag. Brøyta spor i 7 kilometer nå. Ja, ja. Men det var da fint. Ja. Jeg tror jeg bært like mye som jeg veier i dag. Siden vi har fått satt opp teltet og ordnet oss en liten camp. Det ble en drøyt en kilometer tur kortere i dag enn vi egentlig hadde tenkt, men det ble rett og slett mørkt, og vi var klar, så vi prøvde til å slå camp her, og så beiner vi over kanten i morgen tidlig. Så skal vi få pintjern og ripe av noe røye etter hvert, tenker jeg. Blir godt å få seg noe mat og komme seg ned i posen. Det har vært en ganske lang dag, så det blir godt. Klar ut på morgensøkt. Klokken er 07.00. Hvordan mener jeg før, Klippe? Det er nok til at du ikke har hatt på posen en kald morgen. Jeg har hørt mange.
kanskje 10 stykker. Går det bra det? Ja, det er håp. Snudd litt I natt også. Nei, det ser bra ut. Hva det, Chris? Hei. Hvordan går det? Hvordan sier for deg? Hvordan det går? Nei, det går bra. Jeg vet du skal pakke sammen camp og komme oss opp på vattnet vi egentlig hadde tenkt oss på. Det er så jævla grunt I vattnet her, så det finnes ikke fisk. Så Alex som har så lyst til å fiske, vi må flytte oss litt for hans en del. Ja, vi må det. Vi har ut på en morgensrunde her nå, til noen ryper og... Og da har du bommet her på hver år da. Ja, det korrekt det. Korrekt. Det korrekt. Fint vær om ikke annet. Fint vær. Vært kaldt I natt. Ja, hva skal vi nå da? Vet ikke. Ja. Nå skal vi gå langt. Nei, vi skal gå 2 kilometer. Men det bratt. Og det halvdypt. Ja, men jeg I ganske god form for tiden. Så jeg tror jeg skal få til å tråkke opp et bra spor til en Kristoffer her nå. Så kan han gå litt bak og nyte nattturen og kjenne litt på krampa, så skal jeg bare... Se på rypa jeg. Ja, dra på, for jeg føler meg pigg for dagen. Hva du mener, Solbakken? Blir det en fin plass? Hæ? Blir det en fin plass? Kanskje. Kanskje? Kanskje ikke. Da måtte vi meddele at det ble over vatten da, sånn at drømmen om å ligge på isen I brast. Ja, men det var greit for meg, for jeg hadde mest lyst til å jakte rype, egentlig. Ja. Det var veldig kurant, egentlig, over vatten. Jeg kommer opp. Ja, men har du med oss en isfisker på tur, ser du? Garning som får vasse ut I overvatten her. Og her var det masse strøm. Hva mye? Her var mye. Hvor mye da? Ja, var mye. Nesten fullt. Var det bra. Var det bra her, Ola? Ja, det her tror jeg bedre blir bra. Har nå ladet opp nå, 3 timer tur. Tenker vi skal få I det. Det kan finne på å trykke, altså. Vi får se. Gjør jeg noe her. Legefrakk med sprutors på som vinterkamera fungerer som faen sin. Og hijab. Og hijab. Det må bli bra. Ja da! Ja da! Dæven nå! Horre, jeg var spennende! Det var røpespor over alt her. Tråklet han bare opp. Kristoffer hadde egentlig en plan om å gå andre veien. Men jeg tråklet bare opp røpesporet. Letta, jeg vet ikke hvor mange det var, men da. Det var 3. De letta nærme. Letta dem rett opp. Dung. Datt den rett ned. Det var bra. Da kan vi egentlig bare gå ned til teltet igjen og legge fra den ene her. Ja, eller så putte jeg inn sekken min. Ja, det kan vi også gjøre. Skal bære den for deg, sier. Det var gøy. Det var gøy. Da ser jeg rype I tre. Skal...
skal prøve å snikke meg fram på treene. Rett fram her nå, så skal vi se om vi får til å legge den. Skjøt Ola med rifla. Så det var diger flokk som lettet rett opp her. Han antagelig skjøt imot, så det blir spennende å se om han går opp eller han bare fortsetter lia. Ja, det ble bom. Det er ikke så fine fugler at det er helt sykt, altså. Det er fin lyrype. Nei, vi er heldige som får lov til å holde på sånn som vi gjør. Det har gått lenger enn langt med pulk og dratt. Og hatt krampe i begge bena og styre arna. Og så kommer vi inn og får opp teltet inne her, og så... Det er belønningen, altså. Det er nesten litt stort. Søtten i stil. Søtten i stil? Ja. Ulik. Nei, i hvert fall.
ser dere den svarte strypa fra nebbet til øyet. Da er den kjempestygg. Se her da. Det er ikke det verste ras. Her er brukbart, ass. Det er rått. Jeg sier så mange som ytter opp, men at det er fantastisk å komme seg på årsida her, og i tillegg få oppleve været her. Det er ikke en tvil om. Å få litt fangst i tillegg når den har skjedd over 100 ryper i dag, det synes jeg kan gynne seg. Nei, her er rått. Alex er våken, mens sjefen selv har fått seg en ny sovepose igjen. Han skal bare til sotting her. Men det er en plass for meg. Takk for sånn. Og han har testet den hele turen også. Tja. Karakter. Nei. Karakter på posen da. Nei, da faen jeg. Det var ikke så behagelig nok igjen. Ja, men jeg er ny i hvert fall som må teste søt. Du må jo faen meg strøpa inn her, vet Nei, å nei, å nei. Det er dritt med is pisfiske, ass. Helvete. Helvete. Det er dritt med minus grad pisfiske. Det har vært litt mindre is. Ja, det er bare åpent vann. Ja. Det er trist best på åpne vann. Jag trivs bäst i öppna landskap. Ja, vad fint då. Jag har fisk. Oj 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 oj. Oj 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 oj. Fisk. Fisk! Hva så? Han slår! Han kar! Han kappen! Oi, oi, oi! Da ble det mat i dag også! En dag ekstra overledd! Middag! Ja, fin den da! Oi, oi, oi! Hei! Her, skal du ha? Ja, vel, det var hvit. Takk. Har du mer tråd på hvit? Jeg har så mye rødt på den før. Her, skal du ha? Hva da? Se her! Oi! Oi, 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 den der har vært i soveposen til Norge, natt! Den var kraftig! Oi, oi, oi! Må lukke for den flyget av! Her du ser det er fisk på den her allerede. Fantastisk. Vidda kjem krypende sis kald og hvit. Jeg står på slea og skje. Nesten full. Nesten full. Jeg sparker og sver. Hun spanner dreg gæl i leia. Målen en andre vei. Månen heng høpt over heia. Har hatt 103 døgn alene. Da er avreisetid. Helt realitetssjekk i dag. Vinnatt på fjellet i dag. 10 sekundmeter og 10-12 minus. Så i dag så blir det virkelig en arbeidsoppgave å komme seg hjem, tror jeg. Ja. Hei dame ved navn Isadora visst vei. Spanje gikk veien som en stav. Jeg fikk smøring av stigende sol, og bandskapen tog satt. Stemningsrapport da, boys. Stemningsrapport. Ja, god stemning her. Ja, bedre enn det her. Nå, Ola sier god stemning. Alex har fått av seg jakken. Berger litt vann. Årvik kører rypsteggen i fjernet. Jeg skal lov og nu, og jeg skal ellers nu.
vi vært på rype- og fisketur I Lierne på vinteren. Vi har hatt veldig bra med fugler. Vi har hatt enormt bra vær. Og Alexander har tatt fin fisk og ødelagt. Jeg drepte flaska mi. Hvor lenge har du hatt den? 6-7 år, kanskje. Trist. Er litt umodig. Ja. At de var til slutt, hallo. Heimer, der rykstangen plukke ei heimer, der vind ber meg med ei heim, og I natt skal ei sove, jeg skal lov og du, ja, jeg skal lov og du, og jeg skal aller